Sitter og plukker seg i nasen som vanlig. Ja, har man fått i mygg i nasen. Grønt og putte. Ja, grønt. Det er han Harald som har vært med de grønne fingrene sine. Så det er faen meg fantastisk fint her oppe. Så er fisken i stedet oppe med halve hodet. Hele hodet nesten. Ja da, nei da, ja da. Må du filme bålplassen? Bålplassen, der borte. Sura, ja. Nå er vi på andre siden, vet du. Ut av greia.